De som tør. De som tør å ta det et skritt lenger for å skape noe helt spesielt. Noe tidløst. Og der hvor tiden overhovedet ikke står stille, finnes det enkelte som ser muligheten til å gjøre denne verden litt vakrere. De ser verdien av å lete andre steder, utenfor den oppgåtte sti. Og det er akkurat der vi finner våre helt unike trær. Trær som gjennom alle tider har gitt oss beskyttelse, gitt oss hus og hjem. Når vi bruker vår kunnskap, kombinerer den med moderne miljøvennlige prosesser og teknologi, blir vårt treverk vedlikeholdsfritt og gir oss nærhet til naturen. Og ettersom tiden går, vil den avsløre sin karakter. Så når du skal bygge ditt drømmeprosjekt, vil vår holdbarhet sørge for at det varer.